Vi skal se på hvordan du setter inn tabeller i Word. Da går du på skillekortet «Sett inn», og så er det en egen drop-down-meny her for tabeller. Nå skal jeg vise litt forskjellige måter du kan lage tabeller på. Det ene er at du drar hvor mange kolonner du vil ha bortover, hvor mange rader du vil ha nedover på denne måten, og så har du satt inn en tabell. Et annet alternativ er at du går på «Sett inn», «Tabell», og så velger du «Sett inn tabell». Her skriver du inn hvor mange kolonner du vil ha, og hvor mange rader du vil ha nedover, og så trykker du OK, og så oppnår du akkurat det samme. En tredje måte å gjøre det på, det er den som heter «Lag tabell», og den er litt mer spesiell, for nå får du et tegneverktøy, der du på en måte kan tegne ut tabellen din. Her har du muligheter til å tegne inn den figuren du måtte ønske, og har mange forskjellige inndelingsmuligheter. Her har du viskelær, så du kan pusse vekk ting hvis du ikke skal ha det med, og så videre. Her finnes det masse måter å lage tabellen på. Men nå skal jeg konsentrere meg om å lage en tabell der jeg skal lage en timeplan, så jeg drar ut 6 kolonner og 7 rader. Og da får jeg denne tabellen. Den er nå klar for å kunne skrive inn. Og nedover på radene kunne jeg selvfølgelig skrevet inn 1, 2 og så videre, men i stedet skal jeg vise deg en funksjon der jeg automatisk formaterer. Jeg går på skillekortet hjem, merker de kolonnene jeg vil ha på nummerering, og så går jeg her og så velger jeg 1, 2, 3 og så videre, så får jeg en automatisk nummerering. Denne delen med 1, 2, 3, den trenger jo ikke å være så stor i forhold til å markere timen, så jeg kan dra den bortover og tilpasse bredden. Men nå er det en forskjell på at mandag har mye mer plass enn de andre, så nå merker jeg mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, og så høyre plasserer jeg muspila inne i tabellen i det grå området, høyre klikker, og så har jeg et valg her som heter «Fordel kolonner jevnt». Og da får vi like mye plass til hver enkelt dag. Jeg kan for eksempel skrive inn i tabellen med de forskjellige fagene som dette. Vit også at en annen mulighet, for eksempel hvis vi har samfunnsfag i de 3 første timene på torsdag, så bør ikke det nødvendigvis være en for hver time, sånn som jeg har gjort på mandag, tirsdag og onsdag. Kan også merke disse 3, høyreklikke og velge «Slå sammen celler». Og da blir det seende ut på denne måten. Om jeg ønsker et annet utseende på tabellen, så kan Word hjelpe deg med det. Jeg merker tabellen min, og så får jeg et valg her som heter «Tabellutforming». Og som du ser her nå, så finnes det mange forskjellige mulige utseender for tabellen vår. Og trykker vi her, så får vi mange, mange forskjellige valg nedover på hvordan denne tabellen vår kan bli seende ut. Og hvis jeg nå for eksempel velger denne, så har jeg fått en ny utseende i forhold til tabellen min. La oss si nå at jeg er ferdig på grunnskolen, jeg går over til videregående, og der har vi kanskje mer enn 6 timer i uka. Ja, da går det an å høyreklikke og sett inn rad og så videre. Vi står her, så kan vi høyreklikke, og så kan vi velge sett inn, og så kan vi velge sette rad under og så videre. En enda enklere måte å gjøre dette på, det er å stå i den siste cella, for eksempel på 7. time nå, så trykker man på tabulatortasten. Da kommer det automatisk flere linjer inn ettersom vi trykker på tabulatortasten.